Sturla Henriksen, du sjef for Rederiforbundet. Kan du gi oss en utfordring I DNB? Hvordan kan vi være med og hjelpe shippingnæringen fremover? Jeg tenker at det som gjør norsk skipsfart sterk, nettopp det at vi har en maritim klynge, hvor vi har en leverandørindustri, vi har en tjenestytende industri, vi har ikke minst noen av verdens sterkeste shippingbanker, og der DNB helt I toppligaen. Og jeg tror det for det viktigste bidraget til norsk shipping, det nettopp dette samspillet mellom aktørene I den norske klyngen, og det at DNB, som en ledende shippingbank, både tar et helhetsperspektiv og et langsiktig perspektiv på denne bransjen, det viktig. Jeg helt sikker på at norske rederier kommet gjennom finanskrisen bedre enn sine konkurrenter, fordi vi har hatt banker som DNB, som har stått ved sine kunder. Og jeg helt sikker på at det det vi trenger nå også, når offshore særlig rammet. Bærekraft viktig I deres strategi. Hvor skulle du ønske at DNB gikk foran på nettopp det temaet overfor din næring? Nei, jeg tenker at der hvor markedet, altså vi ser at etterspørselen etter skipsfartstjenester, den honorerer ikke I stor grad de som driver bærekraftig, I hvert fall ikke direkte. Så der hvor vi kan få andre aktører som kan gi insentiver til dette, der hvor forsikringsselskaper og banker kan gi et ekstra insentiv til de ansvarlige aktørene, så vil det være meget hjelpsomt. Slik vi nå ser blant annet noen gjør begynner å gjøre på resirkulering av skip.